Hallo folkens, og velkommen tilbake til enda en Minecraft Survival Games video. I dag spiller vi på The Hive på mappet Breeze Island 2 med Fredrik Syver. Yay. Yes. Det er alt det samme egentlig. Gjør det. Si her har vi en chest. Her har vi en steinøks. Jeg kommer ikke først ut dit. Ok, bare ikke dø. Jo, jeg klarer det. Du er sikkert jeg da. Ok, jeg går på den båten bort ved TNT-øya. Oh shit, jeg må skru av lyset på tastatur, sånn. Klarer ikke å parkour det. Hørte du pipelyd i sted egentlig? Pipelyd? Ah! Hører du pipelyd nå? Nei. Ikke? Nei. Ok, da får jeg prøve å recorde med lyset på da, for jeg pleier å skru meg. Det er irriterende at den er sånn dumme. Jeg har hjelm her til deg. Jeg kommer til å dø. Bare løp. Ah, jeg kommer ikke til båten da. Hvor går du? Nei, jeg vet ikke hva jeg skal gå. Jeg har steinsvart i dag også. Jeg stikker til øya til venstre siden av båten. Kan du prøve å gå til TNT-øya? Det er den veien som jeg gikk i starten. Ja da, da går jeg gjennom spawn. Ja, jeg kommer til spawn og går opp her i vannet. Nesten nå. Jeg stikker til det her treyta og sånt, ja. Går du opp? Ja, til en treyta. Ok. Jeg er i spawn nå. Jeg ser det. Stopp, stopp, stopp. Jeg har støpte det. Det var det. Oi, kast den. Sword of Cold Mission. Hell yeah. Oi, der er en fyr. I fjellet. Skal vi ta han? Ja, sikkert hvordan. Han etter meg, eller foran meg, mener jeg. Ser du meg? Jeg er over det. Jeg ble poisoned nå igjen. Der er den. Ok, jeg er hungry i 30 sekunder. Oi, oi, enda en. En fighter da. Alla. Enda en bak da. Løp. Han er diamond. Du lever, ja. Har du rustning eller? Han kommer tilbake. Han er i teamet. Jeg har eller Garmor på bakken her foran. Bare pass på han litt da, for jeg er inne i ventolen din. Han prøver å... Har du bue? Nei. Jeg har ikke vært en kjestre. Pass deg, det kom søppel. Og så ser han ikke mange grupper. Morra di... Ja, jeg feil da. Jeg prøver å gå opp i båten. Gikk han ene fyren opp i masta, tror du? Jeg vet ikke. Åh, shit, jeg er etter hjertet. Oi, da skal jeg ikke slå han. Ikke slå han. Bare gå... Ok, nå tar jeg han. Heal du. Følte du ikke mer, hva skjedde? Jeg trenger mat. Han kaster vete til meg. Alla. Sjekk om han kjester i master nå, jeg. Er det her fyren du er? Jeg vet ikke. Sjekk det, så får jeg dø en fin død. En stygg død, han tar meg jo. Hæ? Bullshit. Åh, hjelp. Jeg har tre hjerter. Han har sikkert lite av nå, for han begynner å gå bakover nå. Ok, da fortsetter jeg å ta han. Jeg må spise litt først. Jeg har et hjerte, og ikke noe mal. Jeg har mistet tre sånne greier. Shit. Jeg har en porkchop. Hvis du kommer til meg, så kan jeg gi den til deg. Hva er det da? Vi går over vannet her. Vi går bortover mot TNT-øya. Ja. Jeg går over i fjell, eller øya der, og titter til kjesteret. Gjør du det? Jeg tror han kommer inn mot land. Ok, han skal fighte nå. Skjønner at han alltid treffer, da. Han er veldig smooth. He's smooth. Smooth criminal. Come on, boy! Han tar meg jo. Ah, han har annet hjerte. Akiso. Han har ikke mye points, men... han har jo tydeligvis... ganske bra... greier, holdt opp å si. Han klarer jo å ta meg. Ja, ja. Men... jeg stalker den fortsatt. Har han iron sword? Fikk en raw chicken. Jeg spiser. Nei, guldsword er det som heter iron sword. Nå, iron er sword, jeg blir vekka. Hva sa du, Sandus? Jeg glemmer det. Kom igjen da, bror. Hæ? Seriøst? Fredrik. Det var litt for høyt. Åh, hoppet du ned?
Jeg mente ikke å hoppe. Jeg håper ikke jeg tatt, men jeg falt ikke. Åh. Her kommer det enda en. Nei. Teamer dem, eller? Ja. Åh. Han kastet. Så går det når man targeter. Har han fiskstang? Ja, han kastet han. Ok. Han tar meg sikkert noen når jeg skal opp her. Han har bu da, men den får sånn. Mora di! Løp nå. Nå dør du. Ja. Ja, klarte jo ikke å spurte. Jeg var jo så vidt oppe og greia. Ok, 1700 points som vi mistet her. Jeg tror det var 45 det sto. Skal vi se, det sto 45, ja. 1700 points. Nesten 1000 kills, det er ikke dårlig. Yes, da takker jeg for at dere så på denne videoen her. Så legg gjerne en like, og ja, vi snakkes i en annen video. Ha det bra! Hallo.